Gode president, jeg kunne stilt tilleggsspørsmål til forrige spørsmål også, da jeg er veldig opptatt av barnehageplasser for det neste året. Men jeg ønsker å stille derimot et hovedspørsmål. Og det er sånn at nå er vi midt i julestria. Og da er det jo veldig vanskelig å være lei seg for at vi har søndagsåpne butikker. Men spørsmålet er, ønsker vi å ha det sånn hele året? Og det norske folk, de sier altså ja til søndagsåpne butikker i julestria, men sier tydelig nei til søndagsåpne butikker hele året. Ja, det er bare 26% i Dagbladets undersøkelse fra november som sier ja til det. Og hele 58% sier et rungende nei. Og jeg tror også de ansatte som nå har forberedt seg på å jobbe søndager i desember, er veldig glad for at ikke det er sånt resten av året. I Danmark så har innføring av søndagsåpne butikker ført både til en konsentrasjon og betydelig nedleggelse av nærbutikker, president. Så hvis vi oppsummerer dette, så ser vi altså at det norske folk er imot søndagsåpne butikker, NHO er imot, Virke er imot, LO er imot, de ansatte er imot, bransjen er imot, forbrukerne er imot, kostnadene for samfunnet vil øke, og vi vet også at vi trenger de menneskelige ressursene på andre områdene fremover. Så mitt spørsmål til statsministeren er, vil regjeringen lytte og ta med på råd de mange som er berørte, før regjeringen tar en endelig konklusjon, president? Statsminister Erna Solberg. President, det var en interessant opplesning. Jeg tror vi på mange områder kunne hatt samme opplesningen over mange av de endringene vi har gjort tidligere. Ikke minst at fagbevegelsen var imot, at store deler av Stortinget var imot når vi har liberalisert arbeidstid og åpnet butikkene lenger. Men det er jo ingen som har funnet på å stenge de igjen etterpå. Og hvorfor det? Jo, fordi at folk opplever at dette er et gode de har fått. Den hele den frihetsrevolusjonen som skjedde under Willoch-regjeringen oppfattes som et gode. Men det var et mangel i opplysningen, og det var jo det faktum at velgerne ved valget stemte inn et flertall på Stortinget som får søndagsåpne butikker, og det står i våre programmer. Og vi har altså da i utgangspunktet en endring som mange, altså som velgerne har stemt ja til i forbindelse med valget. Det teller jo for meg tungt, som det gjorde på mange andre områder, om hva man har lovet i en valgkamp. Så vi har sagt ja, vi skal ha en prosess sammen med partene. Vi har sagt vi skal snakke om hvordan vi skal løse dette. Det er jo ikke sånn at ikke det er mulighet å mobilisere arbeidskraft, for eksempel mer til søndagsåpne butikker. Det er fortsatt mange ungdommer og studenter som har et ønske om å jobbe mer. Men vi har sagt vi skal gå en runde med partene, diskutere hvordan vi gjennomfører dette. Men personlig, og på vegne av det flertallet som da har blitt valgt på dette programmet, så synes jo jeg at jeg tror at alle de konserverende kreftene som alltid er mot endring, de har en tendens til å bremse, og så opplever folk at det er et velferdsgode etterpå. Det er ulike modeller for å gjøre det. Det er å regulere at alle har lov til å ha åpent på en søndag. Muligheten for kommunene å regulere og si at det er lov til det. Det oppleves så mange konflikter mellom kommuner som sier at som ønsker å søndagsåpne butikker, særlig i sommerhalvåret, fordi de er turiststeder, men defineres av fylkesmennene som å ikke være bare turiststeder, og derfor får de ikke åpent. Så det er allerede med dagens lov en del grenseganger og utfordringer. Hareide. President, jeg vil takke for svaret, og jeg er glad for at regjeringen vil kjøre en prosess med de som er berørte. Men jeg opplever nok at statsministeren på mange måter allerede har bestemt seg. Det synes jeg er sterkt beklagelig. Og det som jeg også synes er veldig spesielt, er at akkurat dette punktet har da Solberg-regjeringen tatt inn i kapitlet om forenkling. Det er skrevet meget godt om hvordan vi bør effektivisere, hvordan vi bør bruke fellesskapets ressurser enda bedre, hvordan vi skal redusere administrasjonskostnader og unødvendig byråkrati. Men det vi vet, hvis vi innfører søndagsåpne butikker, ja, da gir jo vi nettopp økte kostnader på næringsliv og butikkeierne, og vi får altså da økte kostnader
uten at vi får økt omsetning. Så jeg håper og ser frem til den dialogen regjeringen skal ha, og at de reelt sett går inn i problemstillingen. Statsminister Solberg. President, det er jo en gang sånn at når partiene har vedtatt programmer, så har på en måte partiene bestemt seg. Det er på en måte en del av partidemokratiet det, at når dette har vært saker man har besluttet i partiene, så skal vi lytte til partene på prosessen for å høre på hvordan vi kan gjennomføre dette. Men jeg har lyst til å si at ja, det kan bety mer kostnader for noen butikker og andre, men det betyr også mer frihet for folk, muligheten til å gjøre noe annet, prioritere og organisere hverdagen sin litt annerledes. Og jeg er opptatt av at den friheten også er viktig. Jeg vet for eksempel at i Drammen, som har jobbet mye for å få lov til dette, så er det altså bare på én Brustadbu-butikk over 1000 handlende hver eneste søndag. Det tyder vel på at det også blant folk er et behov for å få lov å gå og handle på en søndag.